pågår forskningsprosjekt på dreis om bruk av biodrivstoff og bruk av intelligente transportsystemer, såkalt ITS, for å ivareta framtidens krav mot effektiv, sikker og miljøvennlig transport. Fremstillingen av biodrivstoff løser også avfallsproblemer og kan gjøre matproduksjon renere ved at avfall som i dag blandes i dyrefôr blir biodrivstoff i stedet. Vi setter nå direkte over til Riksvei 4, og vår reporter Fredrik står klar med mobilister for å høre hva de mener om framtidens drivstoff. Takk for det. Ja, jeg står her i rushtrafikken ute av Oslo på Amatadan, og skal spørre noen bilister om hva de mener om biodrivstoff. Hei, hei. Har du gjort opp noen mening om bruk av biodrivstoff? Mener du biodiesel, produsert av slakteriavfall, brukt stekefett og sånn? Hvert år så er det jo nye temaer, da. Ja. Og de to siste årene nå så har klima vært en viktig del av konferansen. Og i fjor så het oppgaven Climate Connections. Og da skulle du finne et klimaproblem, og deretter finne en løsning på det. Og da fokuserte vi på ismeltinga i polære strøk. Hva er det roboten skal gjøre? Masse forskjellige oppdrag, men det kan for eksempel være å hente for eksempel noen nøkler på noen pinner da, for eksempel, som står på noen pinner. Hente de inn i basen, der vi har bare, det er lite område, så du kan bare, det er to og to som kjører. Det er bare der vi kan ta på roboten, hvis ikke så får du minuspoeng. Vi har forsket på hva effekten vil bli dersom vi blir flinkere med ITS som hjelpemiddel mellom Hadeland og Oslo. Vi sparer bare i CO2 over 17 000 tonn, over 18 millioner kroner. Takk for det, Steffen. Ja, her går det unna! Jeg har akkurat stått et par bilister for å høre hva som har skjedd siden sist. Hvordan synes du går i trafikken nå? Nå går det veldig bra. Jeg fikk akkurat en melding på GPS-en om at det var kø den andre veien, så da bestemte jeg meg for å kjøre her i stedet for. Det er smart med ITS.